Det vil bli enda færre lærere i Handelshøyskolen. Reduksjon i bemanningen vil føre til slitasje på personalet, dårligere kvalitet i undervisningen. Vi ønsker å verne om et trygt og godt arbeidsmiljø og skape kvalitet i skolen. Hadsel kommune må vedta en skolepolitikk basert på gode, faglige og pedagogiske utviklingsmål. Elever vil måtte være uten lærebøker dersom det ikke blir kjøpt inn nye lærebøker. Opplæring av flerspråklige elever kan ikke gjennomføres eller videreføres i tråd med sentrale føringer. Vedtak om spesialundervisning vil avvike fra anbefalingen som foreligger fra PP-tjenesten. Kommunestyret vil sette av flere millioner i ubundet fond de neste 4 årene, og vi ønsker at det... Dette er dessverre ikke et engangsbudsjett, men den varige ressursrammen for skolen i Hadsel. Det bekymrer oss. Vi har henstilt våre medlemmer i grunnskolen om å være med på denne politiske streiken for å demonstrere mot budsjettforslaget i Hadsel. Og det er mange begrunnelser for den politiske streiken, og vi kan ikke sitte stille og se på at det skal kuttes 10,5 årsverk i skoleverket. Fremover ønsker vi å skape god skole, og i denne anledning gå sammen med kommunen for kvalitet i skolen og et trygt og godt arbeidsmiljø. Hadsel kommune må utarbeide og vedta en skolepolitikk basert på gode, faglige og pedagogiske utviklingsmål. Når det er på plass, så kan vi se på ressursbruk og organisering. På skolene har arbeidet med utviklingsmål pågått over tid, og det kan være et godt utgangspunkt for skolepolitikken i Hadsel. Vi inviterer med dette oss selv med på disse prosessene og håper på forståelse og velvilje fra politikere. Og jeg vil samtidig benytte anledningen til å ønske både politikere og medlemmer i Utdanningsforbundet og andre riktig god jul og godt nytt år. Samarbeid og dialog. Og så får du en julehilsen der, som du sier det. Vi ønsker lykke til med møtet. Vi finner gode løsninger for å. Vi skal gjennom å gjøre et forsøk. Ja. Og jeg konstaterer i alle fall at vi er enige om det som er utfordringen. Og det er i alle fall et greit utgangspunkt for en videre dialog. Ja. Så har jeg sagt det tidligere, og så sier jeg det gjerne igjen, at jeg synes dere i 14 dager